en ting som veldig gøy, som man får I barneselskapene. Hva det man får I bursdag, da? Gave! Ja. Så hvis dere klarer å høre på litt, for jeg må si, altså ordførere, de må si noen de sånne kjedelige ting også, at det sånn det bare. Så hvis dere klarer å høre på litt kjedelige ting, så kommer det en gave til slutt. Den kan hende, den kjedelig også, men vi får se. Klarer dere å vente på det? Ja! Ja, det veldig bra. Fordi at når vi har bursdager, så må vi skryte litt også. Det bruker vi å gjøre. Vi må skryte litt av barnehagene. Vi må skryte av alle barnehagene I Oppegård. Og vi har veldig mange bra barnehager. Og nesten... Skal vi ha 10 år? Ja, du ser noen som 10 år. Jo, der! Ja, der! Du 10 år! Ja, du 10 år! Gratulerer med dagen! Og tusen takk, lillegutt Thomsen og lillegutt. Ja, tusen takk! Bare hyggelig! Ja, det 10 år! Du ser det bra! Men da, lille gutt, da var det det der når det 10 år. Da pleier vi å synge bursdagssang. Må vi synge bursdagssang? Vi fikk jo et siste oppdrag av ordføreren. Ja, vi gjorde det. Og det ordføreren sier, det må vi gjøre. Ja, det må vi gjøre. Han sjef. Og så da, var det denne gaven, den egentlig, jeg synes egentlig at jeg tenker meg om at neste gang så må vi pakke den inn I en svær og med masse gavepapir, for det jo nesten det morsomste med gaver. Men inni her så det bare et lite kort. Sånn, et kjedelig kort. Men jeg har skrevet noe på baksiden som ganske gøy. For der det noen penger. Og de pengene, de får barnehagen, men det en betingelse. Dere må bruke de pengene på noe gøy. Men dere må finne ut selv hva som gøy, men pengene må brukes på noe gøy. Det en avtale? Ja! Tusen hjertelig takk! Og tusen takk for gaven! Og da må vi på neste fellessamling finne ut hva for noe gøy vi skal finne på. Disse pengene, ikke sant? Det må vi bestemme da. Og vi trenger å komme til.